Tusen takk for alle de utrolige forslagene som dere har sendt inn i nominering av kollega til påskegodteri. Jeg har lest alle, og jeg kjenner at jeg blir varm om hjertet når jeg leser hva dere skriver om kollegaene deres. Dere skriver at de har stått på ekstra, at de er løsningsorienterte, at de er tilgjengelige, har et varmt blikk, er støttende, er positive, trygge, at det er hverdagsmagi, og ikke minst at det er de som dere har nominert er humørspredere. Jeg kjenner på at alt det fine som dere har sendt inn til dere, husk å si det til hverandre, og det får enda mer effekt hvis det er noen andre som hører på. Sjekk dette! Vi har fått så mange fantastiske nominasjoner! De aller fleste har jo nominert enkeltpersoner, og de skal få hver sine kroker. De er 8 stykker som er trekket ut. Men det er jo noen av oss som nominert hele personal eller hele avdelingen. Så da gjør vi en annen trekking etterpå, og de stikker av med et kjempeegg med masse digg. Vi går til trekking. Flinke, dyktige folk ute i H-kommune. Jeg er ordentlig stolt av denne organisasjonen. Tusen takk alle hverdagshelter. Riktig god påske!